very funny, in particular an artist who's not saying something important is speaking, so you can hear the language. So then låten som kommer nå, den heter Rocky Trail. Det en låt som, jeg må si det, dette en låt som i stor grad kommer ut fra det geniale hodet til Eirik Lambeppe. Problems and your load. I am blind to what you show. I am